genom 25 år så har iFor Williams varit på många mässor både land och strand här I Norge. Akkurat nå så vi på Oslo Motorshow som får over 50 000 besøkende I løpet av 3 dager som elsker det med blank krom, lyder og gromme biler. Dette de store messene I løpet av året, og I år så har vi med oss samarbeidspartnere som Alex Alexander, vi har med oss Tor-Anders Ringnes og Ola Jæger på stand. Vi har også representert med ulike forhandlere fra forskjellige steder I Norge. Og jeg har med meg Steinar Johansen, som salgssjef I Bredsand Bil- og Tilhengesenter på Dilling. Og Steinar, hvor viktig det at vi representert på sånne store arrangement som blant annet Oslo Motorshow? Det utrolig viktig. Vi må få vise fram produktene sine. Og I dag har vi med kjempeprodukter, som det veldig stor interesse for her på Oslo Motorshow. Det som viktig å forklare dem kvaliteten på produktene vi har. Og at ikke det går på pris. Så, men kvalitet utrolig viktig. Vi selger jo varer nesten over hele landet. Vi har masse varer på lager, og det viktig å få profilert vårt firma og iFor Williams. Stemningen på Oslo Motorshow upåklagelig. Det masse folk her, og jeg jo imponert over den standen vi har fått til, og blant annet det miljøet som her. Det veldig bra stemning, og gjør at du får en god motivasjon til videre satsning. Du får vise produktene til kundene, og du får fortelle dem mer spesifikt. Det mye lettere spørsmål når du treffer de her enn for eksempel på telefonen, så det ikke alt du kommer på for kundene da. Har du treffet mange rogalendinger her? Det har vært et par, men jeg hadde håpet det var mer. iFor Williams Rogaland, du jo da en relativt nyoppstartet forhandler I Rogaland. Hvordan det å bli med på det, sånne type ting som dette? Nei, det jo kjekt å få være med, og det kjekt med nytt forgangsmot og nye kollegaer, så jeg synes det blitt bra. Hvorfor det viktig for deg som forhandler I Møre og Romsdal å være til stede på sånne messer som Oslo Motorshow her? Det å treffe kundene og lære enda mer om produkter. Altså, vi får veldig gode tilbakemeldinger, og vi ønsker rett og slett å vise frem og være med og bygge merkevaren iFor Williams. Det som så bra med iFor Williams, det at du har en ordentlig grunnmur. Du har bladfjære på akslinga. Det veldig solid. Det tåler litt overbelastning, og over tid med vanlig bruk så har du en henger omtrent liv ut.